Klasse gutta 14 år, den gikk mellom Tornado Måløy Kvit, som visst nok spiller i blå drakte, og Åheim. Resultat 5-2. Det betyr at nummer 2 i klasse gutta 14 år i avsluttspill ble Åheim idrettslag. Åheims idrettslag bestod av Joakim Svarsbuen, Dennis Solvåg Løvold, Ørjan Vesterås, Tommy Hulen, Are Slotteli, Ole Martin Thunheim, Robert Hellebust, Øyvind Rot, David Skorge, Olav Andreas Sande og Kristoffer Strande. Da er vi klar for vinneren i klasse gutta 14. Mener du meg nå? Ja!